Ikke? Tror jeg buffer dette han? Ja, han beskytter han mens han ødelegger alle de statuene. Eller de fire, tror jeg. Ah, ok. Aldri trenger noen sytete tyskere unger som skriver HACKER! HACKER! Report! Alt er hyggelig der. Ja. Og der var første statuen. Jeg tror han kommer til å bli angrepet. Ja. Jump shot, lol. Han har kuttet beina. Wow, wow, wow! Hva faen var det? Du skyter på. Er han ferdig snart? Nice. Åh, damme, jeg tror det skal være. Faen, han var jo litt rask da. Ja. Åh, her er ille. Oi, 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 jeg ser radar da. Wow! Å, det var du. Åh, de har fått sin egen konstruktor. Oi, det er ikke bra. Å, han død. What the fuck, ni? Hva faen er det for noe? Åh, helvete. Så, nå er han død. Au. Så. Damn. Statue down. Clearly you're illiterate, and the image of me enjoying a good book just makes your head hurt so awful. Kom igjen. Raska på nå. Aha. Kjør det. Headshot. Åh, jeg brenner. Jeg brant. Trenger du helse? Ja, det der, ja. Så tenk sånn ta av deg. Jeg vet. Det er ikke noe du burde vite. Det er her, da. Det var noe som skulle komme som en sjokk på deg. Jeg tror han er forbannet. Ja.
Oh shit! Ikke noe problem, bare skyter han i armene, du. Han så stygt på meg. Han tok alt. Wow! Oi, dø! Vi har... Det var Wars over siden der. Var det... alt? Jeg håper det, for jeg brenner enda. Ja, det var det. Siste stund. Her er en Assassin mod. Det er melee damage pluss 31%. Det vet. 21. Mjeh. Takk. Hvor ble det av loaderen? Han er her. Ok. Jeg trenger ammunisjon til hagelommet. Jeg trenger ammunisjon til alt uten at det er en pistol. Og raketten da, det er fullt. Det blir vel brukt nå, regner jeg med. Ja, det er ikke mulig. Wow, ja. No, Constructor. Kom igjen, kutt av beina hans. Åh, bruker så lang tid! Derfor jeg går mot siste objektiv. Ja, men hva om det kommer monster borte? Ja, skiter da. Ikene blir satt ned nå. Ja, ok. Åh, wait, Crane Destruction. Destruction, ikke Deconstruction. Den altså. Der. Jeg har en... Det står recording oppe alt med kartet mitt. Da var det vekk, ja. Ja, vi skulle rekorde at vi ødela kranen. Ok. Du har class mods her inne. Ja, no, go ahead. Knock that last one down. I've already got a great idea for a new statue. It's just gonna be me kicking you in the junk. Oh, dude. Hæ? Overseeren. Han begynner å flytte seg. You ever seen a constructor bot dance, minion? Cause you're about to! Hit that other button to activate his dancing subroutines! Jeg tror ikke det er så lurt. 3, 2, 1, dance time! What? Error! Error! Just exploded, didn't he? I guess that's kinda like dancing. Oi! Lutloader. Success! Opportunity will be temporarily free of tax statute! Nei! Ikke slå på han! Ah. Du bare ødelegger alt du ser, du. Ja, jeg måtte jo skyte han, ellers hadde han sett det som begynte å skyte. Du heller drept enn å bli drept. Ja. Du ser... Ja. Så jævla pasifist kan man ikke være. Hell. Hvor er vi skal ned, ned hit? Tydeligvis ned etter denne plassen. Ja, ah, det er her nede. Ouch! Vi blir stormet snart. Blir jeg? Now, to broadcast the fruits of your hard work. Ah, vi skal broadcaste til han. De skyter på oss. Merker det. Da. Det er en lytfox her. Ja.
Vil du ha de? Nei da, det går bra. Jeg bare tok for selv de, ja. Nei, jeg går ikke. Jeg er no-scope av den jævel. No-scope! Ah, jeg er død. Syk du rett i han som eksploderte? Det er en badass loader. Kom igjen. Dø da! Oh shit, han skyter på meg. Kom inn til meg, så har du tatt av den. Hvor er du henne? Det er der. Det var jo masse her igjen da. Sånn. Hva, de sliter seg? Oi, det er jo servers. Oh, der vel. Noen er tydeligvis sint. Det er konstruktor der nede. Sånn, han dør nå. Sånn. Oh. Oh, ammo dum. Slutt å skytte meg! Det er en servier, sånn. Ok, så vi ser... Vi ser ikke fast travela. Nei, det vet jeg. Vi har flere oppdrag her. Vi skal være veldig langt. Retrieve voice modulator. Ah, det var jo her inne du var. Åja. Er det en greie på veggen? Jeg trykte jo på den for faen. Ja, den lå opp over knappen. I will tell you the password to open it at the appropriate time. Testing. Testing. 1, 2. 1, 2. Now I have the voice of a douchebag. Let's see. Also, Antichrist. Hell have no fury. Hva skjer? Det er en uke av måneden. Say goodbye to your friend, Angel. There's no help me, I'm bleeding internally and need to see a doctor. See you soon. Hva ser du? I found a way past the final door to Angel's control. Jeg bare spreng som en gal kalkun. Ja, høres normalt ut. Time to return the favor. Come on back and we'll steal ourselves a vault key. Se, hvis jeg dreper formannen her borte. Message to the Crimson Raider Resistance. Do you see that shining city on the horizon? That's what you're resisting. Beauty, purity, order. Think about that the next time you're sleeping in your own film. Whoa! Oh, yeah. Holy shit. På en eller annen måte så klarte jeg å spawne en badass constructor. Jaha. Ja, han står der borte. Åh, han er sur. Åh, dæven! Det er borte og drepe han. Tok han faen meg herifra. Hæ? Wow! Det var en liten eksplosjon, det der. Ja. Det var en turret han er så plaget hele den tiden. Jeg tror det var han selv. Ok, tilbake igjen. De som dreper formannen. Hæ? Åh, se der. Kom igjen. Ammer. Penger.
Etter vi har liksom åpnet boksen så mange ganger, så er det jo nesten ingen våpen som er bedre enn de vi har. I hvert fall ikke på den levelen vi er. Jeg tror det er derfor boksen er der. Og gi oss en boost på vår nåværende level. Wow. Det er sånn når jeg først åpner boksen, så får jeg lyst til å åpne den hele tiden. Ja. Det er sånn. Faen. Foreman Jasper. Jeg vet ikke. Hvorfor er ikke helvete at han står i fyra? Hæ? Han bare driter i at han står. Ja. Oh, you dropped a key. Do a lady a favor and grab it. Key? Every key fits in a lock, sugar. Check the containers. See if that key opens one of them. Jeg tipper den her oppe, jeg. Kjell, jeg har ikke lyst til å gå hele veien ned dit. En hotloader. Her er boksen. Sounds like that key was just the right size. See if there's anything useful in there. Oh! If I know my explosives, and I'd like to think I do, you could use those charges to flood the construction site. If you'd blow up the nearby reservoir and flood those pits, I'd be awful grateful. Ja, hold i kjeft og la meg plukke opp, helvete. I mean, don't get me wrong, I get it. Once you need to climb for him for free, start to suck it down cash. Wow. You know what I'm talking about. Ja, det er skjoldt. Wow! Nei, jeg skulle drepe han. Ta konstruktoren. Ja, hvorfor ikke, liksom. Jeg må lade om først. Der. Åh, seriøst. Inflasjonen har drept meg. Loot her inne. Ammo, tror jeg. Ammo, penger og helse. Meh. Nei, det var bare tre ting. Nei. Ok. Faen da. Det er veldig masse rødt på plakket. Ja, fullt oversikt. Ja, bare død, takk skal du ha. Skal vi under bakken, eller tar vi opp? Under bakken. Er du sikker? Ganske sikker, ja. Ok, da var jeg på rett vei. Ja, det var de død. Det var han også død.